Her vi på Maihaugen, og her det helt ubeskrivelig vakkert. Du har stavkirka, du har de lafta husa, du har gresset. Alt bare helt utrolig fint rundt oss. Men dette her det ingen som synes vakkert. Det jo hit alle turistene kommer. Det jo det her vi viser frem når vi skal vise Lillehammer. Og det jo hit jeg kommer og slappe av og spille Pokémon Go. Men hvorfor kommer jeg hit og gjør det? Jeg kan jo sitte her og slappe av. Det kan jo hende det en eller annen Pokémon her også. Men jeg gjør det jo ikke. Dette her kalles for et fag, nemlig miljøpsykologi, som handler om hvordan vi påvirker miljøet, og hvordan miljøet påvirker oss. Og dette kan vi for eksempel måle. Ved Høgskolen i Innlandet kan du også ta en master i miljøpsykologi. Her kan du bli en del av et spennende studentmiljø, som også har tilgang på teknologi som kan benyttes i arbeidet med masteroppgaven. Fordi her på Lillehammer på høyskolen hvor jeg student, så har vi en egen psykologisk forskningslab hvor vi har ulike instrumenter som vi kan bruke for å måle det her. Her sitter Selma foran en eye-tracker. Eye-trackeren fungerer på den måten at den sender ut infrarøde stråler som sjekker akkurat hvor det er Selma ser på skjermen. Og akkurat her det forskjell mellom gamle bygg og nye bygg i arkitekturen. Og på den andre skjermen her, så kan vi se blikket til Selma gå rundt i form av disse små ballene som beveger seg rundt på skjermen. Nå skal vi være forsiktige med å trekke noen slutninger bare fordi Selma faktisk så mer på de gamle byggverkene enn de moderne. Men eye-trackeren er et av verktøyene studentene kan benytte i langt mer vitenskapelige undersøkelser enn det vi så her. Økologi, miljøvern og klima er sentrale ord som vi hører hele tiden. Kanskje går vi litt lei dem, men de er alle veldig sentrale innenfor miljøpsykologien. Så la oss nå se på hva miljøpsykologi kan brukes til. Vår atferd kan påvirkes på mange måter. Og her er kildesortering et veldig godt eksempel. Sigrid så nærmere på akkurat dette i sin masteroppgave. En ting er å ha kategorier som gir mening, og en annen ting er å gi god veiledning. I min masteroppgave så utforsket jeg litt dette med kategorier som gir mening. Så for eksempel plastikk. Hvis du har bare én kategori plastikk, så havner alle disse tre forskjellige tingene i plastikken. Men hvis du deler det opp, så kan det være at du gjør din designer litt mer intuitivt for folk. Og du klarer å eliminere noe av feilsorteringen. For da går denne her, den går i plastfolien. Og denne her går i hardplasten. Og da sitter du igjen med denne armerte plastikken som hører hjemme i restavfallet, som folk flest vanligvis ender om å putte i plastikken. For det er der de tror den hører hjemme. Men når du da har endret systemet, så endrer det også hvordan folk interagerer med systemet, uten å nødvendigvis gjøre det så mye vanskeligere for folk. Sigrid så på mange tilsynelatende små detaljer som påvirker hvor flinke vi er til å sortere riktig. Og noen av forbedringene er allerede tatt til bruk. En del av masteroppgaven min handlet om dette med å putte skilt i øyenhøyde, for å se om folk la merke til dem bedre da. Det er derfor for eksempel dette skiltet henger mye lavere enn de andre. Hva er en god lesehøyde for folk som går, og hva er en god lesehøyde for folk som kjører bil? For det er ikke samme høyden. Så en av tingene jeg gjorde i masteroppgaven min, det var å senke noen av skiltene inn i øyenhøyde for å se om feilsorteringsgraden ble mindre. Vi er glad i det gamle, og vi liker å vise det frem til turistene, men vi må også bygge nytt. Og vi er opptatt av at folk skal trives, og der kommer miljøpsykologien inn. Vi er ikke helt ferdig med gjenvinningsstasjonen ved Lillehammer. Der har de også et helt nytt bygg vi skal kikke litt nærmere på. Det er to prinsipper til miljøpsykologi. Den ene har vi jo nettopp sett med miljøutferd på gjenvinningsstasjonen og hvordan få folk til å sortere litt bedre, for eksempel. Den andre er arkitekturpsykologi, som handler om hvordan bygg påvirker oss og hvordan de kan påvirke oss på en god måte. Glør har nettopp laget et nytt administrasjonsbygg som følger noen av disse prinsippene. En ting vi vet fra miljøpsykologien er at treverk er et veldig positivt materiale å bygge bygninger av. Det er for eksempel veldig positivt for miljøet i og med at det er et fornybart materiale. Men det er også veldig positivt for deg og meg som mennesker. Det er positivt for velværen og for restitusjonen. En annen ting vi vet er at med store vinduer og slippe inn naturlig lys er også positivt for menneskelig velvære. Å gi et lite pusterom.
Og dette er da miljøpsykologi i praksis gjennom prinsippene til arkitekturpsykologi. Jeg er kjempefornøyd med valget mitt av master. Personlig, endelig så fant jeg en måte å kombinere både klimaentusiasmen min med psykologi, som er yndlingshovedfagfeltet mitt. Som dere kan se, så er miljøpsykologien overalt rundt oss, og det blir bare viktigere og viktigere, og derfor trenger vi flere miljøpsykologer.